Hei. Jeg heter Gudrun. Jeg er sykløs. Nei, vet du, jeg kan ikke gå ned nå, altså. Jeg går på... Det er sånn det er, ja. Du er spent? Hva skal jeg svare? Jeg er bare... Mildt sagt. Men jeg har ingen anelse om hva som har skjedd de siste tre ukene. Siden jeg var her sist. Ja, det er morsomt her. Jeg har ikke hørt et pip. Så det blir ikke kult, det. Er du fornøyd med scenografien din? Ja. Jo, nei. Den er sånn den skal være. Akkurat på det her. Det er kult det, altså. Opp til første, begge to! Kom. Jeg ligger her inne i peisen. Prosjektet med bihullene. Er du klar? Det er en veldig utfordring, for at når jeg ligger her, så kommer jo... Altså, når jeg får den utlagte bihullen, så kommer jo den til virkelig på dette viset her. Den kommer til å ligge der. Er du klar? Det blir en påvirkning, altså. Jeg må jo nesten ligge den der. Sånn. Det er bare en helt annen greie, men akkurat nå går det greit, altså, men jeg kjenner dere, det er en forferdelig verste. Ok, der er vi, Espen. Skjøtte. Hvor skjebnen går mot deg, og syner deg vekk. Espen? Angret slett ingenting. Sigve Bø gjør piaff. Gode jord, takk. Vakre jord, samme sang. Hvor? Er du klar? Sirkus Ari. Kjenner du det? Ikke så veldig. Akkurat nok. Jeg kjenner liksom at det er litt sånn høytid, på en måte. Liksom det er påske. Jo da, jeg har premieren her i hvert fall. Det har jeg alltid, men jeg har liksom på en måte... prøvd å vokse ifra det. En tweet weekend. Looking good, man! Lige måte. Jeg hadde jo sluttet å røyke før jeg kom til Roland Teater, men det... Sånn gikk det. Så nå må jeg ut og ta med en røyk. Så... Hei, Kikkin! Hei! Er du klar? Ja, jeg synes faktisk går veldig bra. Jeg gleder meg. Fornøyd med programmet? Veldig. Det er liksom to delt, da. Treningstimene har i ben, og så snur vi sånn. Wow! Det er sin annet og sånn med feil. Inni ræva mi, vekse kål og bil, marsipan og en sviner inn, kjem du lenger inn, finne fikkene mi. Jeg lenger sånn i ræva vekse på åpelsen. Er du nervøs? Jeg er nervøs. Nei. Ja, takk. Altså, det er så riktig casting. Det er så riktig, Alexander. Kjære alle sammen, det har vært altså så flott prosess.
Så takk, alle sammen. La vi da.